nå skal jeg ut liksom. Nå skal jeg på byen. Kravlig varmt. Denne høsten blir det norske folk bedre kjent med Katrine Sørland, som skal svinge seg i Skal vi danse. Se og Hør tok en prat med den flotte modellen for å få noen tips om høstmoten. Litt sånn pen casual, og så rocker vi litt opp med en vest. Jeg er veldig glad i litt sånn fuskepelsvester, og så holder jeg litt god og varm på høsten. Altså, jeg er jo ikke sånn alltid. Dette her er jo ikke akkurat sånn jeg går rundt i stua som vanlig. Men jeg elsker å pynte meg. Jeg har alltid likt å trikse, mikse, kombinere med stoffer og snitt og farger. Helt siden jeg var liten jente og stod foran helspeilet når jeg var liksom drittunge. Og prøvde på å være liksom, synes jeg var så fine. Så jo helt grusom ut. Hva skal man gjøre med en vanlig svart kjole? Det har de fleste av oss i skapet. Så kommer det veldig an på, hvis man er litt lure, så trenger man ikke kjøpe en ny kjole, vet du. Man kan bare beholde den svarte kjolen i skapet, men man kan kjøpe masse nye aksessuarer. En sånn strikkekardigan som dette her er jo bare supert å investere i. Spesielt nå på høsten, mens det enda er litt mildt. Og det ser lekkert ut, og man kan både dresse opp og dresse ned med strikk. Har jeg en fin liksom, silkebluse inni strikk, så blir det med en gang litt mer eksklusiv preg på det. Eller så kan man gå for en litt mer typ sånn t-shirt som denne inni. Sant? Med litt skrift på og sånn, og så blir det litt mer casual og gjerne en jeans til. Så har vi skinnjakken da. En svart og en brun. Altid greit å ha i skapet. Funker rett og slett alt. Say no more. Etter jeg fikk Leon, så har jeg nok blitt litt mer avslappet og skjønt at for det første så er det ikke tid til å drive og dasje seg sånn på den måten. For det andre så kjenner jeg at det er godt å være litt nedpå. Man trenger ikke være så steile hele tiden, og da er det desto kjekkere når man putter seg. Det jeg har på meg nå er super klassisk, alltid trendy, alltid behagelig å ha på. Alltid en einer i garderoben. Jeg er liksom motstander av å si at liksom, i år skal man ikke ha det. Og det er skikkelig ut. Det er ingenting i verden som er ut. Det kommer helt an på hvem du er og hva du føler for å ha på. Det var liksom en periode i livet mitt der jeg var veldig opptatt av å ha på siste mote. Altid sømferte alle motebladene bare. Å Gud, det må jeg få tak i, det må jeg få tak i. Liksom, følte liksom, hvis ikke, så henger jeg jo ikke med. Men det ble utrolig slitsomt. Og så fant jeg ut at skapet begynte å fylle seg opp med masse ting som jeg egentlig ikke hadde så veldig lyst på. Så jeg begynte å tenke at hvem er jeg? Og hvordan har jeg lyst til at folk skal se meg, og hva føler jeg meg komfortabel i? Og så ble det mye enklere, altså.